Først og fremst så vil jeg jo gjerne dele med dere at vi altså på 17. mai fikk 4 tigerunger. Det god timing. Og det fikk jo betydelig oppmerksomhet i media. Jeg skal snakke om opplevelsen den viktigste driveren til fremtidig vekst i norsk turisme. Og jeg kommer altså fra dyreparken. Dyreparken blitt 900 000 besøkende, 330 millioner i omsetning. Det blitt 950 sesongmedarbeidere. Vi blant Norges 15% mest kjente merkenavn. Vi har 99% uhjulpet kjennskap i Norge. Og vi har ringvirkninger på 1,2 milliarder per år. Se på dette. Ja, opplevelser setter folk i bevegelse og årsak til reise. Sabeltan setter folk i bevegelse. Mer enn 1,2 millioner har sett Sabeltan-forestillingen gjennom 25 år. Vi skal selge 60 000 billetter i år. Og når Sabeltan ble kinofilm, så gikk han rett på kinotoppen. Viste altså for 400 000 i Norge. Kinofilmen til Sabeltan solgt til 109 land, og den går på kino i Tyskland akkurat for tiden. Det veldig spennende, setter folk i bevegelse. Dette setter folk i bevegelse. Nordlys skapte en helt ny turistmagnet. Fulle hus vinterstid i Nord-Norge. Tromsø hadde i 2014 94% belegg i januar og februar på sine overnattingssteder. Helt fantastisk. Trykket i gang av Joanna Lumley i BBC TV med et TV-program som handler altså om Nordlys, som handler om ishotell og som handler om samisk. Konfirmasjon. Fantastisk start på en helt ny arena i norsk reisliv. Setter folk i bevegelse. Internasjonale ambisjoner enorme. Det investeres 150 milliarder i Kina i parker. 59 parker skal bygges. De som analyserer dette regner med at publikum skal dobles 2 ganger innen 2020. Det å sette folk i bevegelse. Enorme ambisjoner. Hvor våre ambisjoner på nasjonens vegne? Hva vi villige til å investere for å løfte denne næringen til en ny gullnæring i de neste 10-20 år? Hva vi drømmer om? Hva det som skal bære oss inn i den fremtiden? Faktum jo at vi har altså ikke tatt vår rettmessige andel, som Svein Arild var inne på innledningsvis, vår rettmessige andel av den utvikling som har foregått internasjonalt. Vi har siden 1970 og frem til i dag halvert vår markedsandel internasjonalt. Vi har riktig nok hatt vekst på enkelte områder, men vi har altså halvert vår markedsandel. Så resten av verden har vokst betydelig mer innenfor reiseliv og turisme enn det vi har gjort. Og vi ser at kurven fremover vil fortsette å vokse. Vi må posisjonere oss, så vi tar tilbake denne markedsandelen. Og riktig nok så har vi hatt en positiv utvikling i nasjonale reiser, men andelen nordmenn som reiser i Norge altså fallende. Riktig nok en liten positiv kurve i 2013, og jeg har ikke tallene for 14, men sannsynligvis også for 14, så det kan vi glede oss over. Men her må altså noe gjøres. Det sa også innleder i dag. Jeg har lyst til å ta dere med på et eksperiment. Og det med ydmykhet at jeg skal prøve å se på hvordan dyreparken med sine 4 strategipunkter har angrepet sin virksomhet, og jeg har lyst til å prøve å oversette den på nasjonens vegne. Og som sagt, det med ydmykhet at jeg gjør dette, jeg har ikke noe svar, det bare et eksperiment. Dyreparken lever etter 4 punkt. Punkt 1. Dyreparken forteller unike historier som tar del i folks hverdagsliv.
Og skal komme tilbake til hvordan vi tar del I dette, eller hvordan vi kan ta del I folks hverdagsliv. Og det kan jo være et poeng å gjøre en sånn eksperiment. Vi jo inne I en tid hvor reiselivet omstruktureres på mange måter. Innovasjon, Norge kjører brede prosesser. Strukturen I reiselivet under revisjon. Så la oss ha mot til å prøve. Internasjonalt så har vi altså her et eksempel på en unik historie. Harry Potter verdensomspennende, kjent fra folk flest, en del av folks hverdagsliv. Det gitt ut mange bøker. Det lavet flere filmer, det bygget attraksjon I Orlando, investert 2 milliarder I en attraksjon som har millioner av besøkende, og den utvides nå med ytterligere investeringer. I Watford utenfor London, hvor filminnspillingen foregikk, filminnspillingsstedet åpnet som attraksjon, og har I gjennomsnitt en kapasitet på 5700 besøkende om dagen, og det fullt store deler av året. Vi var på besøk, måtte bestille et halvt år I forveien. De har altså tatt en suksesshistorie og brettet den ut I et bredt konsept som består av ikke bare en ny film, men også en opplevelse og en helhetlig satsing. Og det en del av folks hverdagsliv. Hvilke muligheter har vi? Hva eksisterer av norske ikon som verdenskjent av millioner av mennesker? Og som vi ikke har til nå brukt I reiseliv I det hele tatt? Unike historier som kommer fra Norge, som har millioner av fans, og som altså en del av mange folks hverdagsliv. Edvard Munch en sånn. Når det var verdensutstilling på Edvard Munch, så var det millioner som så den verdensutstillingen. Mitt eksempel kommer fra Aarhus. Der var det 260 000 besøkende på Munch-utstillingen I Aarhus. Og meg bekjent så visste ikke Munch-direktøren I Norge navnet på en eneste av de besøkende. Den samme uken så kunngjorde Munch-direktøren I Norge at han måtte redusere sin bemanning med 7 personer på grunn av publikumsvikt. Her ligger der noen voldsomme muligheter. La de 7 reise ned til Aarhus, skrive opp navnene på alle de 260 000 og få registrert inn et system der, så det mulig at vi hadde en annen sjans til å ta dette. Munch en verdensomspennende, unik historie, forløpig ikke brukt til reiseliv. Hvorfor ikke? Ibsen en slik historie. Ibsen har vi som Per Gynt-stemmene på Gåler representert I salen. Ibsen internasjonalt nest mest spilt. Det altså rett etter Shakespeare. Det var 163 premierer I verden I 2013 på Ibsen. Ibsen var mange steder I Norge. Det eksisterer ingen rundreise på Ibsen. De fleste rundreiser innenfor et fylke av en eller annen merkelig grunn. Det ikke et helhetlig konsept. Her ligger det en stor mulighet for å utvikle en unik historie som hos tusenvis, millioner av mennesker I verden. Og de kan settes I bevegelse for å besøke Norge. Vi har også nettopp sett tungtvangsaksjonen dere I det mest sette TV-program. Det lages også film. 25. januar skriver VG at det et press på å lokke turister til denne nisjeopplevelsen som dette Også en verdenskjent historie, ikke brukt til reiseliv. Kunne det vært mulig? At for x antall mennesker, nå husker jeg ikke hvor mange det var I den, men la oss si det var 13 mennesker da, inn I et fly, 59.300 kroner per billett, slippe de ned, gjøre tungtvaksaksjonen for 149 grupper I år, hvor mye omsetning det der? Det ikke tenkt på. Hvorfor ikke tenke et helhetlig konsept rundt dette? Nå så vi nettopp denne uka at også Vemork-anlegget skal komme inn som foreslått som verdensarvstatus. Det klart her ligger der. En helhetlig tenking som vi mangler. Vi har en tendens til at hvis vi har lavd en bok, så skriver vi en ny bok. Har vi lavd en film, laver vi en film til. Har vi lavd en attraksjon, så laver vi en attraksjon til. Ingen tenker helhetlig konsept. Disney, en av de aller største I verden, har hele livet sitt tenkt en helhetlig konsept. Og skal vi bygge unike historier som har del I folks hverdagsliv og få noe ut av det, så må vi satse på dette. Og vi har mange. Vi har Jon Esbø, heavy metal, vikinger. Vi kan nevne I fleng, men vi har ikke bygget dem. Og ikke nok med det, det også et økonomisk potensial I dette. Fordi at en kulturreisende legger altså ned 2600 kroner per døgn, mens en sportsaktivitetreisende legger igjen 1200 kroner per døgn. 2 millioner besøkende på kulturreise like en omsetning der på, jeg kom I kluss med nullene, men jeg lurer på om ikke det ble 5,2 milliarder. Og hvor mye ville vi investere for å få hentet ut den over en tidsperiode?
De unike historiene har vi ikke tatt I. Punkt 2 I strategien at vi presterer hver dag, slik at vi fører til gjenkjøp gang på gang. Vi så rigget for gjenkjøp. Vi mer interessert I de gjestene vi har enn de vi ikke har. Og det har jo sammenheng med denne sirkelen av betjening av gjester. Både før de kommer, når de på besøk, etter de har vært her, og det fører til gjenkjøp eller anbefalinger. Og det denne sirkelen vi altså må investere mer I. For I dag blir de som gode synlige. De synlige. De blir sett hvis du verdensledende. Hvis du har verdensklasse på prestasjonene dine, så kommer du til å bli sett. Og da må vi legge til rette til, hvorfor bruker vi ikke 50% av fellesskapets ressurser til å bli bedre? Visste du at for å se den som kommer på besøk til deg I øynene og smile, så må du I gjennomsnitt trene 120 ganger? Hvem gjør det? Hvis det skal sitte som en tilstand. Invester I prestasjonene, og prestasjonen mot gjestene blir aldri bedre enn ansatt prestasjonene. Her må vi bygge opp de ansatte til evnen til å formidle før, under og etter besøket. Det like viktig å ha dialog med gjestene når det har skjedd noe. Vi har 24 timers vakter vi, når Melvin ble myrdet av Elan. Det et alvorlig ting, for litt tidlig for meg å snakke om det, kjenner jeg. Men en veldig alvorlig ting for en organisasjon. Da sitter vi 24 timers vakt og svarer. Og betjener gjestene, de jo ikke på besøk, men de likevel på besøk. Og vi bygger vårt omdømme. En av våre aller største aktører nasjonalt har altså 50 landbaserte virksomheter som sine partnere. Hvem har det helhetlige prestasjonsansvaret, sånn at den gjesten som besøker en av de 50, eller mange av de 50, faktisk deler denne opplevelsen som positiv med sine omgivelser og blir en aktiv markedsfører for å selge gjenkjøp til reisen til Norge. Og trekker vi fram de unike kulturbærerne som jeg hadde innledningsvis, så viser det seg jo at kulturinstitusjonene er ikke vant med å betjene publikum. De til for bevaring og dokumentasjon, så de liksom ikke vant til dette prestasjonsøyeblikket. Altså skal vi få store prestasjoner ut av dette, så må vi også trene på å bygge de opp til å betjene et publikum. Og da har vi et skille jobb å gjøre. Punkt 3 I vår strategi. Dyreparken jobber kontinuerlig med videreutvikling og fornyelse. Igjen, vi må legge til grunn at en kjempestor investeringsprogram og utviklingsplan må legges for å få Munch, Ibsen, andre kulturbærere til å bli verdensklasse opplevelser I Norge. Når alle 2 millioner skal komme og se hvor denne historien kommer fra. Så de henger etter på dette. Eksempel fra vår egen verden på videreutvikling og fornyelse altså Sabeltann. Det startet I 1989 på dagtid som en forestilling, ble raskt en nattforestilling. Den sorte dame ble bygget I 1993. Kapten Sabeltanns verden I parken ble bygget I 1996, utvidet enormt I 2001. I 2004 bygde utvidet I tribunen til å kunne ta 2500 mennesker per forestilling. I 2012 bygget vi Abrahavn, som altså en sjørøverlandsby som du bor I eventyret. Det en ny forestilling hvert andre år. Det har vært tv-serier, det har vært kinofilm, som jeg nevnte, og det har vært mye musikk og bøker, altså et helhetlig konsept utviklet over lang tid. Vestagder Fylkesmuseum hadde for 2 år siden 30 000 kroner til fornyelse og videreutvikling. Det blir ikke opplevelser I verdensklasse. Og I tillegg så de altså pålagt å legge et lavterskeltilbud som skal koste 0 kroner. Det blir ikke videreutvikling av 0 kroner I publikumsinntekt. Hvis du har 100 000 besøkende og kunne ta 20 kroner, så har du altså 2 millioner til videreutvikling. Og spørsmålet 20 kroner per person, familie på 4, 80 kroner lavterskeltilbud? Ja. Og spesielt når du skal kjøre og parkere for 240 kroner for å få betalt 80 kroner for å komme inn I lavterskeltilbudet. Da lurer jeg på prioriteringen. For vi må på våre unike attraksjoner ha videreutvikling og fornyelse for faktisk å kunne få dette til å bli bærekraftig. Og hvilke muligheter gir da for eksempel rundreise på Ibsen? Hva må vi jobbe med over lang tid? Hvor mange steder var Ibsen I Norge?
kanskje 8-9. Alle de stedene må jo da løftes til å bli, kunne ta imot den etterspørselen vi skulle ha skapt. Den mest nærliggende muligheten som ligger rett foran øynene på oss jo Munch-museet som skal stå ferdig i 2017. Vi har skulpturparken på Ekeberg, og vi har store private investeringer på Hvitsten, hvor vi kan formidle steder hvor disse skapelsene skjedde. Så her burde vi altså teste om det var et virkelig reisemarked i verden, som kunne oppsøke opplevelser i verdensklasse for å begynne et helt ny reiselivshistorie, i tillegg til den vi allerede har skapt. Rett og slett. Og vårt siste punkt på vår strategi altså samhandling. Dyreparken samhandler med andre for å forbedre totalkvaliteten på opplevelsen. En som reiser besøker aldri bare ett sted. Den besøker mange steder. Og noe vi ikke rår over kan altså ødelegge opplevelsen. Så det viktig for oss å hjelpe andre til å bli bedre. Vi blir ikke dårligere at andre blir bedre. Så det for å dele erfaring og for å rett og slett sammen klare å bli bedre. Og vi har gjort betydelig erfaring på Sørlandet i dette. Vi har etablert USUS som et arenaprosjekt, et bedriftsklynge, som i dag over 100 bedrifter, som jobber sammen om å bli best på gjenkjøp. Alt vi gjør, investerer vi i at hver enkelt bedrift skal forbedre sitt resultat og skal betjene den gjesten som kommer forbi på en bedre måte. Digitale verktøy, prestasjonsverktøy, kunnskap, kompetanse og innovasjonsevne. Og resultatet faktisk at i vår region så har vi de mest fornøyde gjestene i Norge, målt av Innovasjon Norge. Men bring oss tilbake til denne opplevelsesnæringen basert på de kulturelle ikonene, så har vi noen samhandlingsutfordringer. For i min verden så er det fire punkt som ett av fire punkt som må være til grunn for at vi i det hele tatt skal få til samarbeid. Punkt 1 er eierskap. Hvis vi blir eid av noen, så samhandler vi. De som har felles eierskap i en kjede, de samhandler, enten de vil eller ei. Eierskap er sånn. De offentlige kulturinstitusjonene som i dag bærer fortellingen om de store våre ikoner, de er offentlig eid. Så her er det jo i utgangspunktet ikke en kommersiell eierskap som vi må handle hvis vi skal klare dette. Det andre punktet som også kan være til stede, det nød. Så nedadgående kurver, altså fallende oljepris, mindre sysselsetting og så videre, det kan få oss til å samle oss og si «Hei, nå må vi gjøre noe! Det går dårlig, det lettere samling i bånd. Her har vi tapt noen gjester, kom igjen dere, vi gjør et tag sammen.» Det tredje punkt er altså felles fiende. Hvis vi kan finne en felles fiende, så er det lettere å samarbeide, selv om du uenig. Altså skal vi slå svensken i fotball, så er det uansett et kjempepoeng å samhandle i landet her. Og punkt 4, og det aller viktigste, jo at et individuelt potensiale for faktisk å få resultat. Det ingen som investerer for at de andre skal få resultat. Du må også ha en mulighet selv for å få resultat. Altså skal du legge noe i potten, så må du se muligheten for at du også kan bli bedre selv og vinne. Og jeg har tenkt da å introdusere i dag offentlig-privat samarbeid, kultur, som en ny arbeidstittel. Og det synd at ikke Kulturdepartementet kommet her. Dette kan vi snakke mye om. For det spørsmålet om ikke vi må tillate å forsøke at noen kulturbærer av litt størrelse på kan legge ut på 25 års basis kommersielle rettigheter på anbud. For derved å se er det kommersielle aktører under retningslinjer for dokumentasjon, bevaring og så videre som vil ta ut den kommersielle gevinsten over en lang tid ved å satse på unike historier som altså har en del av folks hverdagsliv internasjonalt og millioner av fans som vi ikke har rørt ved på reiseliv forløpig. Så min oppfordring altså eksperimentet med ydmykhet presentert. 4 punkt. Fortell unike historier i verdensklasse som allerede eksisterer i folks hverdagsliv. Gjør Norge powered by culture i tillegg til natur. Prester hver dag. Bruk kanskje 50% av fellesressursene på å bli bedre. Øke vår kunnskap, øke vår kompetanse og øke vår innovasjonsevne. Start en langsiktig utviklingsplan for å bli virkelig målrettet i å etablere dette som en ny satsing innenfor denne næringen, som skal bli en gullnæring, og gjør strategisk samarbeid og samhandling for å avgjøre i fremtidens turisme. Det opplevelsene som setter folk i bevegelse. Dyreparken ønsker hjertelig velkommen til en ny verdenssensasjon
Dyrene i Hakkebakkeskogen kommer og åpner 5. juni. Se på dette. Takk for oppmerksomheten.